Vi kjører i land på Løfallstrand. Vi skal videre innover. Vi skal til baronibygda Rosendal. Her kommer vi inn i Skålagata. Ikke et menneske å se. Vi skal videre. Vi kjører forbi kommunehuset. Det står diverre til nedfalls. Jau, her drar vi kjensel på en kar. Det er nemlig bror til mulla Krekar. Jostein mulla Hatteberg. Her går han og tusler for seg sjøl. Vi skal videre. En kan ikke være i Rosendal uten å vitje baroniet. Det som ingen visste, var at her har det dyrka cannabis i et halvt hundre år. Ikke rart at folk i denne delen av kommunen er svevnuge. Vi kjører videre mot Plassaneset. Her bor en av de største motstanderne av fossefall i landet. Navnet er Sigurd Vikøren. Vi kjører videre mot Guddalen, eller Godottdalen, som nokre skjemtlaus har kalla han. Her skal vi inn på tunet til Lars Guddal. Her bor han helt alene. Her har han funnet fred og ro i sjela si. Han har funnet kjærligheten til seg sjøl. God dag. Er det Lars Guddal? Det var Lars, ja. God dag. Oddgeir Bruaset, jeg kommer fra NRK Møre og Romsdal. God dag. God dag. Ja, det var du. Langveisfarende, da. Ja. Stemmer det, du? Men du har vel ikke bodd her på tunet helt alene, Lars? Ja, her jeg har noe mest av her jeg har. Hjort, herre, rev, hauk, gauk, djupa, hoggorm, sleva og piner å sitte i noen øpekatten òg. Etter 25 år på Sørdal, så har du vel en god historie å fortelle oss? Ja, vi hadde mye moro der oppe på Sørdal. De likte meg òg der. Det var en gang dere kom bort på senteret der og sa til seg her som jeg hadde arbeidet med, og ropte på meg, kom jeg bort, Lars. Og jeg kom bort der, og så satt jeg der, og han var så lat. Og så sa jeg til han på en så fin måte, ja, hvor går det, klarer du hele den flogen vekk? Og de jubla og lo. Du har vel et rikt fugleliv her på garden, Lars? Ja, det er noe skjetatrass der, men det er ikke noe greier nå. Nei, da vil jeg si det er mye bedre med røtta. Har noen tid sitt røtte og drita på døra, Hedlo. Hva var grunnen til at de kallet deg Svarte Lars? Jo, Svarte Lars kallet de meg, ja. Jeg var helt svart i hoven før. Men nå er det ikke så mye etter. Du har ikke kaffe på kjelen, Lars. Jeg ble så tørr i kjeften. Kaffe? Ja, du kan jo inn og få deg der inn på gjestgiveriet. Der har de.